så er jeg tilbake med rekordinga. Jeg har slagt på pause-rekordinga og starten på nytt. For at ellers blir videoen sånn dritlung, og da til sånn flere timer. Så bare pause, og så starter det gjennom en liten stund. Seriøs, hvordan? Hvordan? Jeg må på sånn flere vegger! Nei! Nei! Seriøs, du bare sto der. Nei! Jo, seriøs. Nei! Nei! Du sto her, og så bare gikk fremover, så stod stille. Hvordan? Hvordan du drept meg? Jeg tok deg på siden. Nei! Jeg sto da ikke der engang. Å, oh, shit, sorry. Men vi gikk ikke time nå. Hva da? Var du forresten med meg? Ah, hei. Jeg er nesten død. Et hjerte. Det som lå, man. Ah! Homseknuller! Tok han, au. Her tok du. Ja, du drept meg. Jeg har sånn ett liv da, så det var sånn. Hvordan sover? Hvordan? Du stod sånn den veien, og jeg var der, der. Så dreper du meg. Jeg kom bak deg. Nei! Nei! Ikke på min, ikke på min ka, ikke på mitt kamera! Du bare stod der og skjuter på henne veien. Jo, på mitt kamera også. Det er på grunn av at du er homo på PC-en også. Hvordan? På samme måte som du driver på. Hvordan? Seriøst da, slak. Ja. Og sånn kolas. Du var sånn der sånn... Ett sekund. Hadde bada. Meget hadde bada. Åh, ble tatt fra noen to kanter. Jeg likte ikke nulla. Spørs litt på oss da, for vi recorder. Jeg recorder sånn. Jeg ikke. Hvorfor ikke? Du sa at jeg skulle stoppe. Ja, så start igjen. Hallo, nå er vi tilbake. Ost. Teabag, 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 teabag! Jeg jo. Er det deg? Ja, det er deg også. Du bare kom til hver, kjøp, du gikk sånn her. Du bare sklei bort gjennom gulvet. Jeg var sånn ditt, ditt. Åh, det ser jeg, faen! Åh, jeg tror han Håvard, sorry. Jeg sto rett bak han Aslak, og så skulle jeg akkurat skyte meg, så går han ett steg fram, og bare. Og så skyter jeg han. Så tok jeg han som drepte deg. Takk skal du ha! HÅMÅ! Au! Jeg kjente veldig en gang i skuldra, jo. Ja. Hæ? Ja, og så skal jeg etter deg vaginaen til du dør. Vent litt av deg, Aslak. Sorry. Nei, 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 nei,